Jeg var barn under krigen og barn og ungdom i den tidlige etterkrigstid. Utearbeidende kvinner var selvsynt, og de fleste gutter så seg etter kroppslig arbeid etter konfirmasjonen. Mange røkte pipe og kjøpte seg hatt for å se karslig ut. Det var få som fikk utdanning utover folkeskolen. Religionen var alle steds nærværende. Mine foreldre var sterkt religiøse. Etterkrigstiden var en brytningstid der ikke minst de religiøse dogmene etter hvert ble sterkt konfrontert. Jeg husker godt helvetesdebatten med Hallesby i førersetet. Og gradvis utover på 60- og 70-tallet skjedde det store endringer i de økonomiske og sosiale forholdene, og resten av historien kjenner vel de fleste. Jo, tankegodset til en del innvandrergrupper er ikke og burde ikke være ukjent for oss som har levd noen år. Det betyr naturligvis ikke at ikke det er relevant og betimelig å bekjempe meninger og holdninger som finnes i det verdisettet som vi selv har ment og følt at etter hvert var høyst relevant å kvitte seg med. Men vi som har levd noen år har kanskje en bedre forståelse av hvordan denne åndskampen bør føres fordi vi kjenner noe av det igjen, selv om vi ikke da kan identifisere oss med mange av innvandreres tankesett. Og ikke minst forstår vi antagelig bedre enn de litt yngre at mange innvandrere kan være utsatt for et sterkt krysspress når enkeltmennesker skal ta stilling til det nye i konfrontasjon med det gamle. Det er nok likevel en betydelig forskjell på styrken i denne konfrontasjonen, et faktum som lett kan føre til ghettoisering og parallell kulturutvikling av et format og innhold som er noe helt nytt, og med konsekvenser som kan være svært problematiske.